I beina, for her skal de forsvare en plass i Tippeligaen. Men den første av to skjebnekamper starter ikke, som de røykledde skulle ønske. Den er dristig. Den er livsfarlig. Og det er farlig! Og det er Oskar som sender det tvers over rett til Diamande, som gir Mjøndalen ledelsen 1-0. Rikard Nordlings menn begynner ikke å deppe før de må. Ut og hardt! Fredrik Haugen! Men det klør i hovedet på vei inn til garderoben, og etter pausen blir ett bytte gjort. 19 år gamle Kasper Skånes kommer inn. Da er det da! 7 minutter på banen! Og så er det en 10-åring som utligner for Brann! Men uavgjort får hverken Markus Pedersen eller Brann-fansen til å juble. Mjøndalen presser bergenserne og tar med seg et bortemål inn til heimekampen onsdag. Første kvalifiseringsfinale ender 1-1.